Effektiv tidsstyring og prioritering jo avgjørende for oss å bygge et skalerbart team som kan møte tidsfrister og nå mål. Det som meningen med prosesser og arbeidsflyt jo det å klare oss å få en flyt som forutsigbar og god på de arbeidsoppgavene som gjøres og den verdien som produseres. Så hvis man ikke har noe som helst tracking på den tidsstyringen og hva som prioriteres av viktige ting i den prosessen man har designet, så vil man få flaskehalser og ting på en måte stopper opp på ulike felt av ulike grunner. Så det å klare oss å måle på en god måte hvor lang tid det tar å produsere ulike ting med marginer og alt mulig, det svært viktig når man ønsker også å bygge skalerbare team. Man nødt til å ha en viss styring på det som skjer, også for å kunne time prototyper for endring i eventuelt det systemet som man har designet.